Det är luftigt där i. Man hatar att skuffa nu. Fikk jeg til å skjære. Sikkert og det, ja. Faen er det. Gammelt rask, men det virker. Ok. Yes. Yeah.
Vi får se om vi kjører inn her da, kanskje, innover her. Nei! Faen, skal jeg få til å bakke opp borti der da? Shit, altså, jeg skulle ha faen kommet her, vet du. Her. Kommer jeg inn her, ja. Tørt og fint. Men kvislig skal jeg få til å kjøre inn her også. Går et helvete. Altså med dødgang på rattet her. Helvete. Servole på driten, da. Sånn. Thank you.
am a man of constant sorrow. I've seen trouble all my days. Then you may learn to love another while I am sleeping in my grave. While he is sleeping. Kom med dette bjørkehelvete her da. Skal vi se! Ja! Det var faen ikke så lett i dette svineriet, eller? Ta med saga I morgen. I need to bring the chainsaw. Finish with a daily exercise. It's a lot of firewood here, man. All right. Back home we go. Okay.
for it. Shoot one. We get out to work, Anna. No train. Better in Harry Lowe though. Men det blir mer I morgon. Så då. Då det tömt och då färg vi på havet. Färg vi på Roan och så tar vi oss en liten båttur tänker jag. Nå jag var uppe I där det inte luktar tång och tare. Is completely flat.